Altså, det jo en sjøsamisk tradisjon, og de joikene de finnes også på nett. Det går an å finne dem, jeg tror det Universitetet i Tromsø sine sider. Så hvis det noen som har lyst til å høre på, da det sånne informanter som har joiket dem for Ola Graf, han som har samlet alle disse joikene, og de ligger ute i sånne små lydfiler, så det går an å høre litt på, og kanskje prøve å lære seg, hvis det noen som interessert. Jeg ble jo veldig overrasket i starten når jeg hørte de tekstene, for noen av de er jo litt på kanten, kan man si. Men det er vel, altså, jeg trodde jo at joik var noe som man, hvis man fikk det, så var det bare heder og ære, og du er den beste, og du er den vakreste, og liksom sånn. Jeg har for øvrig ikke fått noe joik. Men sånn er det ikke. Joik kunne også brukes som en sånn, ja, litt sånn ert, og ha litt moro med folk og sånn, men likevel så sa de noe om den personen som fikk den joiken. Så det er litt spesielt. Og i den siste joiken her så har vi vært også med, kanskje litt frekke, men egentlig ikke, vi har spurt Gjertrud, kan vi få lov til å bruke stemmen din når du sang, altså joika inn den til bestemoren din, og så hun ligger også i et lag der da, så har vi samplet henne inn da, så vi har hatt det litt moro når vi har gjort dette her. Så er det noen spørsmål til Ylva for eksempel? Ja. I filmen så hører vi veldig mye om at man joiker folk og dyr. Joiker man også steder? Ja. Jeg fikk høre i dag at det faktisk var noen som har joiket Bergen, og har laget en egen Bergen-joik. Kan det stemme? Ja. Er hun her i salen? Ja. Ja, yes. Jeg skal ikke tvinge deg til joikene. Men, ikke sant, det går an å joike steder, det går an å joike stemninger, situasjoner. Jeg tenker at det er jo man gjenspeiler livet, rett og slett. Man gjenspeiler mennesker, man gjenspeiler steder, situasjoner. Man kan gjøre så mye med joik. Det er et kommunikasjonsmiddel, samtidig som det er en sang også, på en måte, sangmetode. Ja. Ja, ikke sant? Den joiken som Ylva også tok på slutten, altså når hun hadde eksamen, det var jo Masi-joiken. Ja. Det er jo der hvor Johan Sara bor. Der vi er besøkt. Og Karen Anne også, som er blitt en god venn av oss, som joiket blant annet barnebarnet sitt, Akko Biga, altså bestemors pike da, eller jente. Så jeg tror, ja. Er det noe som er litt nysgjerrig på hva Ylva gjør nå? Ja, hun skal nå gå i Kautokeino i 3 måneder. Nei, jeg studerer i japansk nå, og i slutten av mars, forhåpentligvis, så reiser jeg til Japan, og der skal jeg bo i 1 år. Så noen er veldig glad for det, i hvert fall. Jeg er veldig glad for det. Nei, det er jeg også. Ja, jeg tror det. Håper det. Jo da, men det er jeg også. Jeg synes det er litt skummelt. Det må jeg ta i trøyne. Bore baby. Nei, god dag. Nei, det var bore ekket. God kveld, tror jeg. Ja. Litt. Jeg er på vei. Jeg bor i Alta nå, så det finnes muligheter. Ja. Men da tror jeg at vi bare takker for oss. Jeg synes det var veldig hyggelig at alle kunne komme. Og jeg synes at det var så hyggelig at Bergen Sameforening inviterte oss, og at vi fikk være her og ha dagen, eller i hvert fall kvelden sammen med dere. Og at det kom også veldig mange fra både Ylva og min sin historie her i Bergen, venner og til og med dagmammaer. Dagmamma kom. Så det er kjempehyggelig, og det satte jeg veldig, veldig stor pris på. Takk til alle sammen.